I lysbildet 3 så skal jeg sette inn navnet på den skolen jeg jobber på eller som er i praksis på som overskrift. Jeg skal også finne et bilde av praksisskolen min. Det bildet skal rotere minst en gang med klokka. Og under bildet skal vi sette inn en tekstboks der vi setter inn en klikkbar link til websida til skolen vår. Hvis vi ikke finner noen webside på skolen vår, så får vi heller bruke Høgskolen i Østfold. Da vil jeg velge meg et oppsett som bare har overskrift. Jeg jobber jo da på Høgskolen i Østfold. På denne måten så må jeg ut på internett og søke etter et bilde av Høgskolen i Østfold. Skriver inn Høgskolen i Østfold og trykker på Go. Velger bilder. Finner fram da til et bilde av Høgskolen i Østfold. Der hadde vi flott et, vet du. Trykker jeg på det. Høyreklikker. Nå kan jeg velge om jeg skal lagre det eller gjøre som jeg velger nå, kopier bildet. Og så går jeg tilbake til PowerPoint, der jeg trykker Ctrl V for å lime inn. Jeg kunne også høyreklikka og valgt lime inn. Her, alternativer for lime inn, kunne jeg valgt. Det gjorde jeg ikke. Sånn. Så sier oppgaven at dette bildet skal rotere 360 grader med klokka. Da må jeg gå opp og skille kort animasjoner. Så må jeg gå ned her, og så må jeg velge en som heter rotasjon. Trykker på den. Da velger jeg animasjonen rotasjon med bilde. Da får vi et ettall der som viser at det er lagt til en animasjon. Så trenger jeg å skrive inn URL-en til Høgskolen i Østfold. Da trykker jeg på skillekort hjem, og så går jeg her til der jeg kan sette inn en tekstboks. Så drar jeg ut en linje her, der jeg får plass til å skrive inn URL-en til skolen min. Da går jeg ut igjen, og så søker jeg etter adressen, hvis det er nødvendig. Hvis jeg ikke, så kan jeg jo gå her, så kan jeg bruke Creative Commons, eller jeg kan nå også bruke Google hvis jeg vil det. Her fant jeg den, trykker på Høgskolen i Østfold, og så går jeg inn, og så klikker jeg på URL og trykker Ctrl-C. Så går jeg tilbake til PowerPoint. Velger for eksempel at jeg vil ha teksten midtstilt, trykker Ctrl-V for å lime inn, og trykker på avstandstasten for at dette skal bli en klikkbar link. Da har jeg løst lysbildet 3.